Du, nå har jeg et kjempeforslag til deg. Se på alt det artige du skal få lov til å være med på nå. Sosialt fellesskap for aktive og levende bygder. Ganefart for bedre veimat. Fokus på norske råvarer. Fellesskap over landegrenser. Sunn og god mat for alle. Årlig miljøaksjon. Og støtte til lokal gründervirksomhet. Du, se der, vi har det ganske artig, har vi til deg? Kjempeartig! Bygdekvinnelaget er en moderne møteplass hvor vi gjør artige ting sammen, og hvor jeg er sikker på at du ville trives med å være med på laget vårt. I Bygdekvinnelaget så treffes vi lærer, vi opplever ting, og vi påvirker. Det synes jeg er viktig. Norges Bygdekvinnelag trenger deg. Meld deg inn i dag.